Kapittel 1 I det andre regjeringsåret til kong Dareios, i den sjette måneden, på den første dagen i måneden, kom Herrens ord ved profeten Haggai til Zerubabel, Shealtiels sønn, Judas stattholder, og til Josva, Jehosadaks sønn, øverste presten. Det lød slik. Så sier herskarenes herre, dette folket sier, tiden er ennå ikke kommet, tiden da Herrens hus skal bygges. Da kom Herrens ord ved profeten Haggai, og det lød slik. Er det tid for dere å bo i deres bordkledde hus, mens dette huset ligger i ruiner? Derfor sier herskarenes herre, legg dere på hjertet hvordan det går dere. Dere har sådd mye, men høster lite. Dere spiser, men blir ikke mette. Dere drikker, men blir ikke uttørste. Dere klær dere, men ingen blir varm. Den som får lønn som leiekar, legger lønnen i en pung med huller i. Så sier herskarenes herre, legg dere på hjertet hvordan det går dere. Gå opp i fjellet, hent ned tømmer, og bygg huset, så jeg kan ha behag i det, og herliggjøre meg, sier Herren. Dere ventet så mye, men se, det ble så lite. Da dere tok det i hus, blåste jeg det bort. Hvorfor, sier herskarenes herre? Fordi mitt hus ligger i ruiner. Mens hver eneste en av dere har det travelt med sitt eget hus. Derfor holder himmelen over dere doggen tilbake, og jorden holder tilbake sin grøde. For jeg kalte på tørke over landet, fjellene, kornet, mosten, oljen, og over markens grøde, over mennesker og husdyr, og over alt deres henders arbeid. Zerubabel, Shealtiels sønn, og øverste presten Josva, Jehosadaks sønn, og hele resten av folket hørte da på Herren sin Guds røst, og på profeten Haggais ord, fordi Herren deres Gud hadde sendt ham. Folket fryktet Herren. Haggai, Herrens sendebud, talte da Herrens budskap til folket, og sa, «Jeg er med dere, sier Herren.» Zerubabel, Shealtiels sønn, stattholderen i Juda, og ypperstepresten Josva, Jehosadaks sønn, og hele resten av folket ble alle oppmuntret i ånden av Herren. De kom og arbeidet på huset til herskarenes herre, sin Gud. Det var på den 24. dagen i den sjette måneden, i det andre regjeringsåret til kong Dareios.